Hei, velkommen tilbake til kanalen. Vi tenkte at vi skal spille litt Freeze i dag. Ja, Hva sin omgang eller noe skjer? igjen. Vet ikke. Det er hver sin bane. Nei, men! Kan jeg bare vente litt? Hvis dere venter litt, så kan jeg fikse noe. Ja, det kommer ikke nå. Klar? Det er det. Men jeg skal fikse noe. Åja. Ok. Bare vent. Ja, bare vent. Et millisekund. Da er vi tilbake. Da er vi tilbake. Vi skal bare ta en ny lobby. Men vi må uansett vente. Ja. Au. Det gjør klart. Sånn. Man må ta en ny der. Det tok så lang tid. Jeg skal gå ned. Jeg vet. Ta den der. Jeg tar den der. Den. Ja. Sånn. Ok. Nå er vi da må vi bare vente på en lobby. Lobbyen skal komme oss. Det må vi vente på. Kommer om 3 minutter, 20 sekunder. Så snakkes vi om et millisekund, så... Så snakkes vi. Ja, om et millisekund. Så er vi tilbake. Ja. Da var vi inne i lobbyen. Ja. Jeg skal bare ha en halv stol. Oi, jeg spåner rett med nye freezerne. Serr? Jeg spåner rett med freezerne. Takk. Kom igjen. Redd meg. Yes. Sånn. Love you. Så var jeg tilbake. Jeg får litt musikk, jeg. Det er reklame. Du skjønner at vi ikke venter, ikke sant? Eller, dere har hørt den så mange ganger. Dere er nesten lei av den. Jeg blir fredd av syke folk der. Så derfor gjør vi hans. Oi. Ikke mange har hørt fra før. Hvis ikke mange ikke vet hva det er. Herman. Hvis jeg er litt ung da. Dere vet ikke selvfølgelig hva det er. Nei, nå er det radio. Ok. Så jeg må kommentar først hvis dere ikke vet hva en radio er. Brandon. Hæ? Hvorfor skal du spille Roblox? Skal ikke vi spille noe annet? Jeg skal bare spille Roblox litt. Ja. Og kose oss litt. Ja. 3 episoder. Av Roblox. Ja. Takk. Ikke gå den vei. Ikke gå den vei. Ut i havet. Du må gå så få sånn i hvert fall 8 tags. Redd han. Jeg skal. Det er akkurat som Minecraft dette her. Det er jo ikke den banen da. Det er akkurat som Lego. Lego Minecraft. Hvordan får, vet du, han piller bue så han fyren der har? Jeg vet ikke. Pass deg. Jeg vet det, skal opp der og... Jeg skal spille i dag. Litt mer Roblox i dag. Wow, her. Sjekk halsen mitt opp. Det der er party. Jeg står ikke engang inne i isblokket. Jeg står to mellom to. Og så der vet du din. Se, der er din. Ja, eller bak meg.
Jeg synes det er skikkelig fint. Det er det til å vente. Til runden er over, så er det vel min tur. Ja. Så du har blitt tatt en gang. Ja. Så vi har sånn små 3 liv. Jeg har blitt tatt en gang. Og 34 sekunder. Hvorfor må vi høre på de nyhetene der? Hvorfor må vi høre på det? Kan du slå det av? Og ikke ha på meg musikk. Nei, ja. Hvorfor gjør du det? Jeg trodde du ble befridd der. Den er klar. Det er video. Herregud. Da burde du søke opp her av det. Hva skal jeg gjøre? Nei. Help! I need somebody. Help! Just anybody. Det skulle du skrive da. Help! I need some... Face Newberg! Hæ? Så det vi heter... Hvis dere ser... Der! Face Newberg! Det er også... Jeg døde ikke. Du har 2 liv igjen. Vet du hva jeg liker? Men hvis du blir tatt sånn 2 ganger, Ja. så er det min tur. Håper at det blir en lobbyen er ganske. Hva faen er det? En syk dag. Mange av, nesten alle har samme skinnet. Ok, mange her som bruker mange år, så det var det. Nei, det er ikke det. Hva er det? Det er sånn at du starter. Noen av andre. Men det er halvparten. Vi vet om... Ja, når vi har funnet lobbyen. Ok, hvilken? Oi. Det er den vi elsker. Ja. Da er det bare for å begynne å klatre litt sige, man. Nei, jeg er i chatten. Fy. Kommer opp her. Se hva jeg tar hinder i på. Så jeg kan her. Du bør gå ned og redde dem for å få tags. Folk er redde for 28 tags. Det er ikke den der jeg er pro på. Ikke jeg heller. Det er en annen som ligner litt på den. Som man vet. I dag har jeg det. Det var ikke trygt. Jeg trodde det var trygt. Jeg tror det kommer litt Assassin. Creed, da. Det har alltid kommet etter en video. Etter en video. Ja. Så etter det kommer det Assassin's Creed 4 Black Flag, så kommer det noe annet. Episode 1 hos han. Ja. Og jeg filmer ikke ennå det. Det går på. Du var redda. Men jeg er en feit liten dritunge. Jeg har bare ett liv, så jeg visste bare hva som døde jeg. Du har ikke et liv. Jo, jeg døde. Jeg ble tatt på i sted. Ja, så hvis du tar et liv, så må du ut av den banen.
Halla. Nei! Da skal vi få litt pro her inne. Vi får liksom, nei, det var allerede den promen, så Nå kommer det en noob og tar over. ja, men se, jeg må ta en annen bane siden jeg joiner den da. Den med minst folk. Er det noe den med mest folk? Men den funker ikke så bra. Vet du. Vi snakkes også om et millisekund. Dessverre så måtte vi ta en ny lobby, så snakkes vi om et millisekund. Nei, sorry. Ja. Nå snart begynner gamet. Jeg blir freezer. Åja, non-freezer. Freezer. Det er bare til å freeze folk. Ja. Åh. Jeg er ikke sykt pro når jeg freezer. Jeg også. Freeze deg. Jo, bro. En her. Hvis du går opp på den der, Ole, der med krysset. Ja. Prøv å gå på den med krysset. Her? Ja. Her. Så går du opp på den. Og det var bare den hånden. Du, jeg tror det var alt vi rakk i dag. Lik, kommenter. Nei. Lik, abonner og kommenter gjerne Så snakkes vi. i neste episode. Ha det! Ha det!